Vi er jo bare fire stykker her i dag, og Agnete er borte, for hun er korona. Nei, hun er i karantene. Hun er i karantene. Det har vært en vanskelig år, men jeg synes at vi har klart oss bra med samarbeid og sånt. Den siste perioden så synes jeg alle har vært kjempeflinke i bedriften, og vi har vært mye flinkere til å spørre om noen trenger hjelp med noe, om det er noe man kan gjøre. Alle liksom har vært veldig sånn at vi deler på arbeidet, at det skal være likt for alle og sånn da. Dere har vært veldig flinke til å ta ut en kurs, og så må man endre det ut ifra de valgene du har gjort selv. Det er kjempeviktig å vise. Jeg er spent på hva vi får se. Dette er så lenge siden. Jeg er ikke ingen. Du er så kjekk i deg selv. Altså, du var kjempevenn. Ellers så har jeg, fall, jeg tenkt at vi må faktisk sy oss sånn selv. Ja. Bro, det er jeg ikke med på. Altså. Det er sånn det vi har ikke flyttet til å sy, men jeg kan ta med hjem bestemor. Vi kan fikse. Jeg klarer ikke å sy selv. Det kommer til å gå så bra. Jeg tror ikke han vet hvordan man syr det. Jeg er en litt kreativ person, men ikke sånn veldig, så jeg er ikke sånn veldig flink til å komme opp med skikkelig bra logoer, men den logoen vi har nå, nei, den er litt sånn. Det var bra. Det var bra, jeg føler at vi har forandret oss, eller sånn. Ja, jeg tenner på markedet igjen. Ja. Man ser på en måte at vi aner ikke hva man skal går til, og da er det sånn, yay, det er helt nytt og ja, kjempegøy. Man bare skjønner ikke at det står veldig mye arbeid bak også. Så det tror jeg ikke vi tenkte da. Hvis du ikke klarer å selge den patchen som du skal ha her, da må du jo bli kvittet på en eller annen måte. Kvittet på en eller annen måte. Nå har vi bestemt oss for å oppgradere Hashim og gjøre han om til markedsjef. Ja. Der går han. Mens vi sitter her under kontrakten. Hva faen? Det var frekt, altså. Ja, man blir litt sånn tom. Du blir litt sånn lost når du ser at det ikke går så bra. Så det var skikkelig tungt den perioden, husker jeg, i november. Altså, det føltes som vi aldri fant noen løsning eller hvordan vi skulle gjøre det videre. Men så, det løste seg etter hvert da, men det tok jo litt tid. Men Victor har nok gjort noen ting. Nå driver vi og lager kisser og sånn, og Victor bare... Jeg måtte kjefte på han litt i sted. Så var jeg jævlig sur på grunn av Agnete sa at jeg fortjente en ener. Åh, oh, bitch. Jeg virker som en bitch. Jeg er ikke sånn for ekte, sånn jeg gjør det her egentlig bare for. Jo, egentlig. Nei, jeg er jo ikke sånn. Innerst inne. Det var så gøy når du stakk hodet ditt sånn der ut. Var det meningen? Nei. Jeg skulle bare se hva dere gjorde. Nei, det var en veldig gøy episode. Litt drama, veldig gøy. Har du bra forhold med Agnete nå? Ja, vi har egentlig hatt bra forhold hele tiden, liksom fra starten av, men alle venner har jo konflikter. I hvert fall når vi er en gruppe i en bedrift. Akkurat det du sier der, for det første, det jeg tror de lærer mer enn bare fag, det er at dere har lært ganske mye om dere selv. Og det å samarbeide på godt og vondt. Ja, og det kan jo ikke på en måte alltid gå oppover heller. Man må jo ha noen skuffelser og noen nedturer. Og man lærer jo mye av det også, da, som hvis man vil. Nå vet man jo på en måte at det er ikke umulig å starte en bedrift selv, selv om man er ung. Så hvis man vil liksom gjøre noe sånt etter videregående, så har man jo lært ganske mye. Men vi har jo klart, eller vi har jo nådd målet vårt nå da. Det er jo å få produsere produktet. Ja, vi har jo ikke fått solgt igjen da. Ja. Og liksom, jeg tenker faktisk at når du jobbet så lenge, så må du faktisk få tjent litt på det her.
Alle har tenkt å fortsette med faget, så vi kan fortsette bedriften. Jeg er litt usikker. Det var noe nytt, altså. Jeg skal jo fortsette med entreprenørskap, men jeg er litt usikker på om jeg vil fortsette i bedriften som faktisk. For jeg synes at jeg liker egentlig ikke økonomi. Er det nytt for deg? Nei, men jeg trodde aldri skulle gå videre med sparking. Men så har Victor bestemt deg. Nei, det velger man nesten. Jeg skal tenke på det. Ja. Og da det aller siste, var det verdt det? Ja. Ja, ja det var verdt. Nå er første året med ungdomsbedrift ferdig, og det har vært veldig mye arbeid. Men ja, det har også vært veldig gøy å se resultatet nå. På starten av året så var jeg mer useriøs. Etter hvert så tok jeg det mer på alvor, og så klarte vi å samarbeide og nå målet vårt. Og nå skal vi bare få prøvd å selge produktet videre. Og så blir det også veldig spennende å se veien videre i sparking. Det kan jo hende at vi legger ned, på en måte. Men jeg tror vi fortsetter, jeg håper at vi fortsetter og videreutvikler på ideen, for da skal vi begynne med en kampanje. Vi får se. Det er ingenting som har blitt bestemt enda. Og jeg i hvert fall skal jo ikke være med i ungdomsbedriften til neste år, på grunn av at jeg har byttet skole. Men alt i alt så har jeg lært veldig mye av dette skoleåret, både faglig og det å samarbeide i gruppe med noen, som jeg har hatt et skikkelig bra utbytte av. Og det har selvfølgelig vært slitsomt og masse jobb, men jeg synes at det har vært 100% verdt det nå til slutt. Så jeg er veldig fornøyd med innsatsen vi i Sparking har gjort.